Er det noen som kan synge så lenge? Alt, ja, men ja, du kan Bæ, lille lam, har du noe ull? Ja, ja, kjære barn, jeg har kropp. Søndagsklær til far, og søndagsklær til mor, og to par strømper til bitte lillebror. Det er veldig rolig her, altså. Ok, jeg er klar. Ok. Kan du fortelle deg tre ting om deg selv? Jeg er halvgammel, og så er jeg... passe god i fotball, og så er alt for lat. Kan du fortelle deg en ting som ingen andre vet? En ting som ingen andre vet? Ja. Åh, hva skulle det vært? Jeg ble faktisk usikker. Jeg tror liksom jeg sier det meste. Nei, det er vanskelig å si. En ting. Ja. Jeg har ikke noen sånne ting som jeg tror ingen vet, men kanskje veldig få vet, er at jeg er født på NATO-basen i Belgia. Det tror jeg er få som vet. Så jeg er liksom ikke født i Norge. Fancy. Mm. Hvor gikk du på videregående, og hva for en linje gikk du? Almenfag heter den gangen. Husk på at jeg er sånn halvgammel røver. Og det gikk jeg på Kirkeparken i Moss. Ja. Hva er ditt flaueste minne fra videregående eller skolen? Flaueste minne fra skolen? Ja. Jeg har kanskje ikke noen flaueste minne fra skolen, eller... Og kanskje flaueste var når jeg fikk med meg en hel haug og lekte boksgård midt i et friminutt, og alle elevene hang ut av vinduene på Kirkeparken mens lærerne skrek og hylet og ville ha oss inn. Det er kanskje det flaueste jeg skulle blitt sånn sett. Hvordan er det påvirket av Råde kommune at Tom ligger akkurat her? Hva tenker du på da? Nei, at det er positivt med at Tom ligger rett bort i svingen, liksom. Ja, positivt at Tom ligger her. Ja, det er veldig positivt for oss. For det første så har vi en videregående skole. Vi har en videregående skole som på en måte er veldig aktiv, og på en måte har masse forskjellige linjer. Og vi er en landbrukskommune, og ønsker å være en landbrukskommune, og at noen som satser på landbruk. Og så tenker jeg det at man ikke bare har elever fra Råde, men Østfold og de fleste fylkene i landet. Det synes jeg er litt kult, og det er som jeg har hørt, det er ikke mange andre internatskoler igjen, så det må vi ta vare på. Så jeg er stolt av Tom. Ja, bra. 16 år gamle René. Hva skal du bli når du blir stor da? Når jeg er 16 år? Ja. Da hadde drømmen om flyver var fortsatt til stede. Jeg bodde jo rett siden av flyplassen, så drømmen var å bli flyver, men både karakterer og syn gjorde at det ble fortalt ganske kjapt. Ok. Hvem er du lyst til at vi skal på en måte møte i hengekøya? Hvem jeg vil at dere skal møte i hengekøya? Ja. Neste gang? Ja. Da vil jeg at dere skal møte Eigil Tangen, lokalhistoriker. Han er en spennende person som har mye å si, og kan på en måte... Han er viktig for å formidle måte, det som har skjedd i kommunen til nye innbyggere. Og oss som er født etter de historiske tingene har skjedd. Har du et spørsmål du vil vi skal spørre han? Ja, jeg synes at dere kan spørre om hva han... Hva skal det for meg for noe? Det var et godt spørsmål egentlig. Jeg trodde jeg skal bli stygt for det. Da ville jeg kanskje spørt den om han synes det var rett at Råde kommune skulle fortsatt være en selvstendig kommune. Som vi måtte bli i 2016. Takk skal du ha! Takk for at dere kom med. Så hvis jeg bare kan få lov til å ligge her, så kan dere bare ta med køya igjen en annen dag. Ja! Søndagsklær til far, og søndagsklær til mor, og to par strømper til bitte lillebror.